Wanda med Stig i Visa, yo. Møt lille Geir, chill men treig, stille sein på jobb fordi han ikke finner veien. Fjern og pille stein så det flaut å prate, men staten gir en jobb og tømmer automater. Geir han later som at han trives og drømmer seg vekk mens matpakka spises. Sitter for det meste, prøver å bli bedre, til å skrive tekster, vil opp på en scene. Skulle bli det neste, til å gi ut CD. En av Norges beste, ingen er som vet det. Han 32, og det bekrefter at visesangkarrieren hans gikk rett i do. Etter to er det halv pris på puben. Det dagens siste automat, han tar en pris og tømmer'n. Går bort, møter en kis på rømmen. Han har fin skinnjakke med flis ved sømmen. Han gir et tilbud, selv Geirs visdom skjønner. Og Geir veit av alvor når kisen viser han gjønner. Han tviler, men drømmer om stilfulle ønsker. Lei sild fra tønner, isen grøt, brød, ris og bønner. Lei av å spise som lømler, han tenker hvorfor ikke, det fins ingen sønner. Han sliter og pønsker, det lite han skjønner. Men Geir gjør et valg, og fortvilet han stønner. Men redselen forsvinner ved lukt av raske penger. Noe han drastisk trenger, skal ikke belastes lenger. Av en leie delvis betalt med flaskepenger. Så han spør høflig karen hva han trenger. Han trenger ingen voldsom sjukplikt. En budbil skal kapres pluss komme ut kvikt. Geir spot på sentra, ordentlig utsikt. Og det mye snus, og Geir må holde utkikk. Saken virker simpel, karen trivelig vinker til damer mens han spør Geir om kameras vinkler. Damene de blinker, glane med sminke, bortsett fra den bakerste hun hinker. Han spør, ser du hun bak med digre bryster? Geir svarer ja, sånn skjer med de som tyster. Geir skjønner tegninga, vil ikke ende opp med to stykk kneskål oppført på regninga. Neste dag kommer Geir tidsnok, har ikke sovd en time, pillene jeg spist opp. Stillheten er visstnok noe han innbiller seg. Er dette meg, er spørsmålet han stiller seg. Finner seg sittende fast i en klemme, har ikke vært så nervøs siden razziaen hjemme. Han tar seg sammen, tar fram kammen og grer seg mens han tørker vekk vann fra pannen. Vandrer blant madammer og andre gamle som handler. Han sjangler til sted han daglig banker. Tanker opp med spenn til hjertet forbundet. Gleder seg til å se smerter forsvunnet. Får øye på en liten gutt som erter noen kunder. Geir blir litt sentimental, ville vente med barn. Når han eldre og lengter som faen. Gutten kommer bort for å slenge på et par kroner. Gutten står nå midt i det. Geir prøver litt diskret å få han vekk. Vi ikke har barn på sin samvittighet. Gutten bryr seg ikke en dritt om det, og blir litt vrang. Nå begynner gutta fra i går å stikke fram. Han skulle ønske at de kunne vente lite grann. Han får en vanvittig angst, nå står det still i hans hode. Han får panikk og går bort til gutta, mens bak han politi stormer til. Geir er i midten når det åpnes ild.